Ja, jeg heter Markus Brennmo. Jeg har vært kunstner i 40 år. Jeg debuterte på Høstutstillingen i 1983 og gikk deretter på akademiet fra 1984 til 1989. I 1995 så hadde jeg separatutstilling på Astrup Fearnley-museet, som var en fantastisk ting. Jeg er som alltid vært forankret i den maleriske tradisjonen. Opptatt av modernismen, det abstrakte maleriet, opptatt av det historiefortellende ekspressive maleriet. Jeg er også opptatt av å prøve å lære av annen kunst. Ikke bare Edvard Munch, men som Picasso og Rembrandt og alle disse store har jeg da gått igjennom og vært i prosess med og forsøkt å uttrykke noe selvstendig på bakgrunn av det jeg har opplevd i møte med de forskjellige kunstverkene. Matisse sitt berømte selvportrett fra 1906, som heter Selvportrett med stripte genser. Det er et ganske lite maleri av treformat omtrent. Henger av alle steder i København. Og dette er litt typisk for min prosess, hvordan jeg kan plukke opp en reproduksjon og bruke den som et utgangspunkt for å lage mine egne malerier av opplevelsene knyttet til å se dette her. Det er ikke for meg om å gjøre å få det fotografisk gjengitt slik det ser ut her, men det er å se hva som treffer meg, hva jeg synes er interessant og karakteristisk, både formalt, men også psykologisk i et sånt portrett. Og det er noe av det jeg prøver å uttrykke i de forskjellige maleriene som blir ganske forskjellige alle sammen. Når det gjelder bildet der, denne blå figuren som står da nede, den har jeg da under arbeidets gang tenkt på som en slags vaktmester, bildets vaktmester, altså den som ordner opp når ting går galt, og som må fikse og reparere ting. Og det er jo på mange måter kunstnerens rolle i den kreative prosessen, en som må finne løsninger på nyoppståtte problemer. Det er en slags, ja, det er kanskje en pragmatisk holdning til det å være fantasifull eller kreativ, at det handler om å bruke evne til å sette sammen ukjente ting på en ny måte. Jeg har jo dette småbruket i Søndre Land, hvor jeg selvfølgelig da holder på med ved og vedproduksjon. Og etter hvert så meldte det seg et behov og en lyst til å prøve å skjære skulpturer, tegne i tre eller bruke trestokkene til noe mer enn bare ved. Og deretter så har hver sommer blitt en arbeidsperiode med trestokker, planker i skogen, hvor jeg da skjærer ut særlig ansikter, hoder eller små figurer. Og det viser seg da etter hvert som skulpturene begynte å vokse i antall, at det var persongalleriet som gjenfinnes i maleriene mine, i min maleriske figurverden. Det har nå blitt folka mine, en liten gruppe figurer som jeg drar med meg fra utstillingssted til utstillingssted. Jeg tenker at det er et stort privilegium å få lov til å jobbe med kunst på full tid. Så er det et fantastisk yrke. Det er knallhardt, men fantastisk.